Till ofta när man snackar med folk om trunna, sjående kristendom, och trunna av Jesus, så säger de till att de vet om muslimer, de så onkra sending om muslimer och munkar, hinduistiska munkar och ditten och datten, som är minst lika gav folk som de bästa kristna de känna. Sikkert nek bättre. Og så halde det at det er lika godt som sannur kristendomur, det det ongan tøy, det skal du høyra fra meg. Det sannur kristendomur bygger ikke av hva du klarar. Sannur kristendomur bygger av hva Jesus gjør det for jokkun. Sjalt grunnleggeren av mohammedanismene, Mohammed, han er i helvete. Mohammed er i helvete. Så han har ikke sånne synder bortvaskar. Han var en mordare, en pedofil og alt muligt. Og rævlig mævur. Og tar best og muslimer du finner, til tar moderatast du, som ikke har lyst Koranna som negv, og som ikke har lyst hvert vers i her, som vi kommer tøymon. Det her er vers som krevja til av tøymon, at de skulle drepa jødanar og okkur kristna. Vi tar ikke på fra okkara grunnleggere, Jesus Kristi, om å drepa nekran. Det øynaste du finner som tangerar på at her, til ta i Peter høgde øyre av Malkuset, inn i Ørstagæren. Hva gjør det Jesus vid det? Han sier, her til ikke langer, ikke mer av sånn her, så tog han øyre og sette det på til Malkus og grødde han. Det har Mohammed ikke gjørst, han er bidrar ferdig barst og slakta alt som kom her. Ta det allra svør, så er Boas vörd vårt. Jesus og hans lærersvenner høtte åt svør, bare så at jeg lukket som så høtte okkurst. Og der høgte bare et øyre av, og da Peter gjør det og ildsene. Jesus vil slett det. Så ser man beringen her, hun stender, og hun helder ikke vatten. Hun kan slett ikke gjerast. Særst du problem, trobeløyde menneskene til synden. Goder høylaver, fullkomlig høylaver, og det stender ikke at de lutte profeten at han er så skoir ei, og at han tåler ikke at hitje at synd. Hever du synd i der, så slipper du ikke inn i hans himmel, hans himmel. Tog Mohammed, og han sier hva han skriver i, og han sier hva han gjør det, og han sier hva han helst jeg var se og hørst og drømt og ditt og datten, hva han helst servera. Jeg kan si at det er Mohammed vil ikke ganger profeter. Han er ikke et eller annet fra gode. Det bodde heldur ikke. Den øynaste som er fra gode, og som er god, og som kan løye det til gods, til Herren Jesus Kristus. Og i trunni av han, tar du kommer inn i han, tar du ganger inn i han og han kommer inn i te, tar du og han, tar han ikke bostad ut her, hvis han holder anda, og han vaskar det, tar vaskar han tunna sind borstor, og du fart hansara rattvise, hansara høylaløyga, givnan ter av nøye vi trygg, som han har gav, og du klarer limmalen, du klarer for limmals, purasta, og så det til at og vi tog at hans ande bor ut der, og du leser hans årkvann der, og du fylger Jesus Kristi, så vekser du vekser i høylaløyga, du vekser i sin tingene der, og du får det løytjast hånden som du fylger, du vekser i høylaløyga, du verer et høylagt rattvust menneske. Ta verer du. Men ta bygger ångan til hva du klarer, og hvordan lengt du har kommet, ta bygger av Jesus Kristi versk, til hodnastøyneren, til grundarstøy. Til grundarstøy som øynekvar tryggvande stender og til øynekvar tøy. Flyter han seg fra tøy grundarstøynen at det av nøye vi trygg, og til øyne okka løyna til som Jesus Kristus gjør det for meg, fer han at ut her til at han skal berges for det, og han skal fortjene det, så han kommet av grundarstøynen. Så han flotse. Så han egentlig ikke langere godspaten, så han et religiøst menneske. Og det jeg ikke, trygt du et løy. Jeg vet at det er som halter til at jeg et religiøst menneske. Nei, jeg vil være en eldsal. Jeg vil være en vannlater med over for Guds søk.
Men det orsaka av tog at rattvusgjørdur, halgavur av Jesu blaue, og han vil give meg sunna natur, han vil give meg sunn heilig anda mer i brøst. Til tog jeg vil leva så som god i hauvar, så som jeg vet at han vil, tog at jeg vet, ja, men til det øyneste som hørstelitt, at ein rattvusgjørdur lever rattvust, og ein halgavur lever høylagt. Det er det som god vil, altså. Og så han den samanberingen her med lokkon og muslimar og hinduar og bahaiullar og ditten og datten, hon rikkar slett ikke. Atler grunnleggjarar av ötlun religionen og i heimunen farnir til helvetes utan Jesus Kristus. Du ingen religion nær upp til fullkomnan høylaløyga. God fullkomlig høylavur, og han tåler anka sint. Bahai Allah deir for til helvetes. Buddha deir for til helvetes. Platon deir for til helvetes. Muhammed deir for til helvetes. Det bæra Jesus Kristus. Han øynaste vever til Guds. Jesus sier i Johannes 14:6, veveren, sannløgjen og løyve. Ungen mevor kjemur feirnum utan vi bær. Og det stendur skriva i Gjerningen Apostlene 4:12. Og heldur det nekka anna navn under himmelen og givet middel manna, hver vi vid må vera frelster. Og til han navnet navnet Jesus Kristus. Det ikke anna navn under himmelen. Vi kvarjen du kanst vera frelster. Gongur du under navnet Hare Krishna, så får du helvete. Gongur du under navnet Buddha, så får du helvete. Gongur du under navnet Muhammed, så får du helvete. Det tar skittner, syndarar, adler samler. Men det Jesus Kristus ikke. Jesus Kristus var fødder giten av halkandan. Han annar personer i trøynjødene kom nyr til gjerrar. Tog han god kom til kjøttet. Og han levde et syndafrutt liv, og han gav seg sjálvan som et offer, frivilliga, fire tøyna og møyna synd. Og det han som tror tøy og teker imot tøy, han vil rattvus gjørtur, han vil halgaver vid trunne av Jesus Krist. Jesu blau vil slett om han ivran, tøyna synd vil avvaskajar, du vil vaskaver i Jesu blau, og du vil fyllt vid hans høyla i anta. Det underfullt. Det øynaste vever til himmels. Takk imot Jesus i det. Amen.